Sånn ikke-stasjonære variabler. Det er der problemet ligger. Og det er stokastiske. Du kan bare prøve dere. Da generer, gå inn i Excel og generer 500 slike tidsserier. To stykker hver. Så tar dere og kjører regresjon på hver enkelt av de 500. Så vil resultatet her komme ut. Og det fant altså disse to her ut allerede i 74. Og det er likevel få som har observert det her, virker det som. I alle fall inntil en senere tid. Så det vi gjør da, for å identifisere dette, og da må dere igjen merke dere at vi gjør det både i vanlige sånne analyser sånn som det her, men også på panel. Og på ja, hva som helst. Og alt dette støttes av IVIOS. Jeg har gjort det selv. På virkelige analyser. Så det skal ikke være noe problem å få gjort. Det er rimelig enkelt å gjøre det også. Når først dataen er lagt inn riktig. Det er det viktige her. Så da kaller vi dette sånn, når jeg snakker om stasjonære variabler, så enhetsrøtter, og da må dere igjen passe dere for hva er enhetsrøtter. Og enhetsrøtter er ikke noe annet enn å tenke på en regresjon. Bare setter vi den opp rimelig kjapt. Så ser vi her at yt er lik, hvis vi tar vekk konstanten nå, så tar vi bare med oss den her, Fien her, fi 1, og så yt minus 1 pluss en epsilon t. Det er den der enhetsroten på den, men den er 1 altså. For hvis den er unit root, altså 1, ja, da har ikke du stasjonære variabler. Da kan det eksplodere. Så det vi snakker om da her, enhetsrettet, det er igjen tilbake til to gutter. Og det er derfor vi snakker om spurgøse regresjoner. Og Philips som følte opp dette i 86, hvis du da uavhengig av random walks, altså bare sånn tilfeldige gange, med den lik 1, så vil the OLS estimates converge to random variables. Altså R2 er random. Altså det er ingenting i systematikk igjen. Det er det som han sier. R2 har ingen forklaringsevne. Den er rett og slett random. R2 selv. R2. Så det vi gjør før selve estimeringen, det er å sjekke om den er stasjonær. Og da er det rett og slett å si, min variance, en autocovariance, over tid, og rett og slett om det er konstante. For hvis ikke mine er konstant, variansen er konstant, og autokovariansen er konstant, ja, da sliter vi. Da har ikke vi stasjonære variabler. Så da begynner vi ofte med en slik, da står det detalj foran her. Det er en random walk. Og det er klassisk for en sånn, ja, kaller det en aksjeprisprosess, eller valutaprisprosess, eller renteprosess, eller strømpris, eller, ja, fortsett. Men da er du på level, nivå, pris, og ikke returns. Bare prøv! Det er veldig interessant å følge det her. Bare prøv selv. Og da antar vi det rett og slett den der er tilnærmet IID med forventning 0, og så har vi en varians som er knyttet til epsilon. Og derfor den fotskriften da. Epsilon. Hvis den er da generert med en AR1-modell, ja, da legger vi bare på den der. Sant? Ta vekk ett-tallet der, og så setter vi inn en sånn sak i stedet for. Og da stiller vi oss spørsmål om den der, hvordan den ser ut. Hvis den er 1 da, så har du random walk. Og da kan vi teste om den der er 1 eller ikke. Og da er rett og slett sier spørsmål om den absolutt verdien av den der må være mindre enn 1. Og det betyr at den kan ikke være mindre enn minus 1, og ikke større enn pluss 1. Sånn, absolutt verdi. Den eksploderer uansett hvis den er utenom disse variablene. Da tester du rett og slett om den er 1. Og mot alternativet, at den er mindre enn 1. Ok. Og det er vel egentlig test of unit roots, som vi kaller det. Og det gjelder uansett hvilke programpakke du har. Men IVIOS har 5 slike tester.
Og den vi vanligvis bruker, er da Dickie Faller sin ADF-test. Augmented Dickie Faller. Og den sjekker på også om du kan legge inn både trender, du kan legge inn absolutt alt, og så sjekker. Men det er også et alternativ fra Philips Perron. Den her testa, hvis den er signifikant, så er ikke han, så kan du, har du rett og slett testet at han er stasjonær. Hvis den der, stikk motsatt altså, hvis den blir signifikant, så tester han på om han er ikke stasjonær. Så du må NB sjekke testene, hva det er egentlig nullene. Null hypothesis. Og det, disse to her er helt stikk motsatt. Men det tester det samme. Bare pass på konklusjonen, deres. Og så har du med Elliot, og så har du med NGM Perron i 2001. Det er den siste som kommer ut. Fem, alle fem ligger i bus. Jeg vil stort sett anbefale dere at dere bruker 1 og 3 og sjekker med, uansett. Og ikke bare stole på én slik test. Og da dekker jeg nå Dickie Faller sin test, som er normalt er blitt brukt. Jeg skal fortelle hva den går ut på. Den her KPSS-testen er langt mer komplisert. Men den ligger i Vius, og da må dere bare sjekke hva den gjør. Og jeg kommer ikke til å dekke den sånn teoretisk. Men Dickie Faller er rimelig enkel å følge. Men jeg viser den kort til dere her nå. Det er Dickie Faller-test, og ulike utvidelser. Kan du bruke den i absolutt alle, i veldig mange sammenhenger. Og da tester du da gjennom sånn A1-modell, og så har du en stjerne der. Og da ser du en endring der, så T-1 der, og så sjekker han mot endringene. Og da rett og slett merker du at den der, jeg har trekt fra -1. Så nå tester jeg om han 0. Så den nullhypotesen er om den er null. Og da er det identisk med at den der er 1. Så hvis det her er to helt identiske tester, og så kan jeg teste med basis av den tauen her, det vil si at den stjernen da, delt på standard R'en til den stjernen da. Og da er den der jeg tester. Husk på at det ikke jeg tester. Men Dickie Faller tester det i IBIOS for dere. Og da kan jeg legge inn både drift, mye, og jeg kan legge inn trender over tid. Det er bare en avkryssing. Hake av at du vil ha det med. Så vil du få det automatisk, og du får sjekke den. Kommer som en direkte konsekvens. Og da ser du at den her er normalt sett merket som en tau mye. Og da ser dere at hvis den er med der, så er det bare en konstant. Og det er stort sett det jeg bruker i alle fall. For hvis vi bruker prisformula, så er det ikke behov for å legge inn en trend der altså. Så stort sett så bruker jeg kun en konstant og legger den fast inn. For hvis det er noe forskjellig fra null, så får du den inn der. Og tau-tau. Da bruker du både konstant og en trend i beskrivelsen. Og alene så har du ingen av det. Så la han på da en sånn augmented, et tillegg til Dickie Faller. Da legger du på en liten sånn funksjon her i tillegg, som legges inn på forklaringsvariabler. Og da er det legger variabler dette som kommer inn her. Og det er grunnen til at du tar legger variabler den der, det er at du skal få den der endringen der. En bedre test på den. Så den er rett og slett tilleggsfunksjon. Og jeg vil alltid foretrekke den augmentede før den rene Dickie Faller-testen. Og dere legger merke til at vi gjør akkurat det samme med mye og den der som her oppe. Det eneste tillegg dere har fått, det er at du har lagt noe K-legs av den der. I tillegg inn i dette. Den er litt sterkere, og skal vi se, den er større lik null, ja. Og en gjentatt estimering. Vi har øket verdien av K, slik at du går ned til null.
Og da tar du ut enten AIC eller SIC fra from form hver modell. Den siste ADF-testen, så er den modellen som er valgt, og da er det valgt på bas av det informasjonskriteriet som du velger, og da er ofte den jeg bruker er SIG, SWATS Information Criterion. Den kommer også automatisk ut som du klikker på i IBIOS. Med andre ord så er dette her rimelig greit å gjennomføre. Jeg dekker ikke de andre metodene, jeg dekker kun den der. Men vær bevisst på hva jeg prøver. Hele det enhetsrøtte, da vet vi hva vi snakker om. Enhetsroten, det er om den er 1. Her, i og med denne endringen foran der, så blir det en test på om den er 0. Her oppe ser du også den her. I dette tilfellet, da blir den 0, ikke sant? Hvis du hadde kjørt bare den jeg har her, så er den 1. Men det er en ren omformulering som foregår der. Det er ikke noe verre enn det. Ok, nå har vi den. Jeg kommer ikke til å gå noe nærmere inn i enhetsrøtte, men her er veldig mange studier på enhetsrøtte i internasjonal litteratur. Det kan være veldig gode journaler som har det. Og det er ikke nødvendigvis bare finansielle markeder. Det kan være på inflasjon, andre makrovariabler, bruttonasjonalprodukt. Det kan til og med være månedsobservasjoner på et selskap sine, ja, hva som helst. Og det er alltid en diskusjon om disse holder eller ikke. Men bare vær bevisst på at det eksisterer. For de som er interessert til å se på dette som et alternativ, å sjekke eventuelt til å se på sånne enhetsrøtter og se hvordan du kan skrive artikler rundt det, så er det bare å gå på biblioteket. Eller, ja, sjekk internasjonal litteratur på det. Det er rett og slett rett nedlastbar. De aller fleste av disse PDF-dokumentene ligger der inne. Hvis dere begynner da på en god journal, som Journal of Empirical Finance for eksempel, eller ikke gå på Journal of Finance, men Journal of Empirical Finance, Applied Econometrics og så videre, så får dere slike tester som dette. Og det er veldig gode artikler. Og det er alltid gunstig å lese et par sånne før dere skriver en masteroppgave. Jeg skal ikke si at dere skal gjenta det som kommer der, men det er alltid smart å se hvordan det er gjort det. For det er en liten sånn, du må bryte en liten sånn barriere for å gjøre det. Men når du først har brutt den, så det er å få lov å publisere. Ja. Du ser hvordan du skal gjøre det etter hvert. Det er ikke så vanskelig. I hvert fall på nivå 1, så bør det være rimelig greit for oss å forlange det at en som ansatte her på bruket bør ha en publisering per år. Det synes jeg er helt normalt. Men det er ikke sånn det er. På nivå 2 derimot, så er det litt verre. Da skal du inn i topp-topp-journalet. Da skal du skrive god engelsk i tillegg. Og så amerikanerne, de gjør jo sånn at de står sånn til papirbunken sånn. Så bunker de denne papiret, så den som da stikker ut, det bare gjør sånn. Det skjønte ikke dere, det så jeg. Men husk på at arka i USA, de er litt kortere. Sånn. Så de gjør bare sånn. Og så tar de det og stikker opp, og så sitter de igjen med bunken sånn. Så. Men det var litt stygt sagt av meg. Ok, det var lite om publisering, men... Nå skal jeg si litt om kointegrasjon, og hva det er for noe. Og det, alt baserer seg på ikke-stasjonære variabler. Fordi de aller fleste variabler er ikke-stasjonære. Det vil si at de har en sånn enhetsrot i seg. For eksempel spotprisen som er satt på elektrisk strøm, og prisene, terminprisen, en måneds terminpris på elektrisk strøm. Det er også integrerte. Det vil si at det er ikke stasjonære. Men det kan være kointegrerte. Og hva er det? Ja, det er jo å si det slik at dersom en variabel må bli differensiert det ganger, altså, husker du hva jeg sa, rima, i,
Så hvis du bruker for eksempel i på 1, så differensiert en gang. Har du brukt en rimat med i på 2, så har du differensiert den 2 ganger. Det er litt sånn uvanlig. Det vanlige er at vi differensierer en gang, og da er den stasjonær. Og da, når du har for eksempel en prismodell, så tar du alltid ln først, log. Og så tar du endringer på den. For hvis da den ln-serien er integrert, så hvis du tar da ln på tidspunkt t minus ln til tidspunkt t minus 1, ja, så er du avkastning. Return. Det er sagt nå to ganger i dag. Så her har du da da vil den inneholde antall dr her, stort sett 1, så vil den inneholde 1 enhetsrot. Og den måten vi testet på var augmented dikkefella. Og da har du i det. Vanligvis så sier vi bare i 1, ikke sant? Den er integrert 1. Det er stort sett det vi observerer i stort sett i markedet. Så hvis vi har to variabler, spot, termin. Og da sier vi at så er begge i 1. Altså integrert med en enhetsrot. Og da sier alltid den selvfølgelig større enn 0. Og den er i, så skjønner dere det at den er integrert. Den er integer. Ikke integrert, men den er integer. Heltall. Så den vil alltid være 1, 2, 3, 4, 5 og så videre. Så hvis det da en vektor som vi kan kalle B her, eksisterer, slik at hvem feileder her, men den der, som er, betyr at den er på en lavere ordensintegrasjon, altså mindre enn 1. Jeg sa 1 her. Hvis den er da lik D minus 1 minus 1, hvis jeg kan ha den lik 1, da blir den 0. Da sier Engel og Granger i 87 at bestem da, eller definer y og x som k-integrerte av følgende order, altså d1, 1. Og da skriver vi ofte ci, k-integrated, 1, 1. Da har vi det bare følgende, da krever jeg følgende, at både y og x er i 1, altså det må ha enhetsrot. Så en prisserie for spot og termin er integrert. Det er i 1. Men så sier vi det slik at igjen, og feiledde et, det skal stå et her, epsilon t, er i 0. At det er sånn som vi bestemte det. Ikke der. I det tilfellet. Der, unnskyld. Så er det to variablene rett og slett CI1-1. Da kan jeg gjennomføre kointegrasjonstest. Det er det jeg trenger. Så det blir, jeg kan bare si til dere, formelle tester ligger i IBUS for akkurat det her. Og kointegrasjonstesten kommer som en implicit del av det. Til og med error correction modellen kommer automatisk fra. Det er veldig interessant, og en veldig fin, hvis dere vil inn i sånne masteroppgave, så er dette veldig enkelt å ta ut, altså. Og veldig interessant også å jobbe med, for det er ikke alle som forstår det her. Spesielt på grunn av stasjonaritet, er ikke helt forstått. Men da må dere bruke veilederen noe så ordentlig, for å sjekke at disse forutsetningene er riktige. Ikke at jeg ikke begynner å jobbe med noe som ikke er integrert. Ok, så hva er det vi tester? Det som er vanligvis tanken bak det, det er når det vi har hørt om ofteste ganger, det er purchasing power parity. Kjøpekraftsparitet. Som bare sjekker det at to variabler, der jeg sjekker rett og slett inflasjon kontra valuta. Da sier vi det slik at variasjon på lang sikt
som er inflation, rett og slett fører til at valutakursen kommer tilbake igjen til et likvekt. Det får dere finne på å uttale litt selv. Det gjelder mer som internasjonal finans. Men det det vi ofte har sett bruk for. Det jeg kommer til å bruke dette her i deres sammenheng, det at jeg tar en S&P 500 spotkurs og en terminkurs. Samtidig, og skal jeg vise dere, det begge to er kointegrerte. Jeg kunne godt brukt elektriske markeder, spot og termin, og gjort akkurat det samme. Men dere må få lov å jobbe med det litt på egen hånd også. For det er så lett tilgjengelig. Så alle disse dataene, for eksempel på termin, på elmarkedet, på valutamarkedet, ja, generelt sett på hele databasen fra ICE i London, London har jeg full tilgang til. Både spot og futures og absolutt alt, hele pakken. Men det er også innbefattet makrovariabler. Men det er mer sånn internasjonal størrelse. Og hvis du skal publisere, så vil jeg stort sett anbefale at dere jobber med kjente serier. Må ikke ta noe helt ukjent, så tror jeg at dere skal få publisere på noe bra ute. Det går ikke. Dere må bruke kjente serier. Eller så får ikke dere tillit. Og da, rett og slett kointegrasjonen, det er langsiktig likevekt. Alt går tilbake igjen til et snitt. Mean reversion! Det er alt dreier seg om. Og samme oljeprisen så antar vi også at det skal være en mindre version i den. Bare vent 3-4 måneder nå, så er den tilbake med 70-80 dollar. Mindre version. Så hvis dere har is i magen, mindre version. Merker dere det? Det er lov det. Det er ikke noe vi tror. Alt kommer tilbake igjen til snitt. Ok, kointegrasjon, vi får sette. Så nå gjennomfører jeg egentlig en kointegrasjonsanalyse for dere. Og hvordan skal vi gjennomføre det? Så det vi gjør først, det er rett og slett, hva det er for noe? Det er ikke stasjonære variabler. Vi skal analysere på det. Men hva er det vi analyserer da? Ja, vi vet at den her, disse to her er ikke stasjonære. Denne her kan ikke fortelle oss noen ting som helst. Så her har vi da også sagt at noe til og med på den der er ikke stasjonær. Så her har vi nok, her har jeg gjort en lite sånn, en sånn simulering. The long run equilibrium her, det er YT1 pluss XT. Så bare lager til en, se hva de følger hverandre. To sånne variabler. Vi tror at disse to her slags form for integrerte. Klarer jeg å modellere differensen? Correction? Det som egentlig er interessant å studere, altså, det er distansen mellom disse to. The difference. Så det er kointegrert. Jeg tror jeg har med meg en til her. Så bare merk at her har jeg ca. 100 observasjoner. Jeg har bare simulert det. Den er simulert, og den er simulert. Priser. Stokastiske. Det at jeg klarte å holde det innenfor har ikke eksplodert, det er bare en tilfeldighet. Jeg har også sagt at disse er til og med normalfordelte. U-en er også normalfordelt. Epsilon der, my der, og u der. Ikke my, u. Jeg har bare helt tilfeldig valgt, altså. Jeg har bare simulert det i Excel. Random. Og den andre biten her, den ser da slik ut, det er enda tettere. Her er to stykker her. Men de følger hverandre tett, og jeg har veldig mange observasjoner. Jeg har ca. 10.000 her. Så det er både to variabler som følger hverandre, og dette må, da vil jeg utøtte rett og slett modellere differensen mellom det. Og det klassiske er spot og termin. Og da vet du med andre ord, disse følger hverandre uansett. Så det er ikke noe sånn veldig spennende å skrive om. Men det er artig å ta analysen på. Og da er illustrasjonen er veldig gunstig. Men du må ikke tro at dere får publisere på det her. Det får ikke. For det er
en dyd av nødvendighet. Det må være sånn. Hvis ikke så vil du bli unaturlig rik ved å kjøpe terminkontrakter, og så, eller selge terminkontrakter, og så kjøpe det tilbake gjennom en måned, før han går til close. Så det kan ikke skje. Det er ikke mulig. Ok, da har vi sett på to sånne eksempler. Så, hva er det Angela Granger sa i 87? De går på test på kointegrasjoner. Og da har vi vel sagt at det er en two-step approach. Estimering av parametre på en regresjonsmodell med bruk av OLS. Og så tester på enhetsrot på feilen. Og hvis den ikke har enhetsrot på feilen, ja, da har dere den. I 0. Da har dere CI11. Feilen er stasjonær. Hva var feilen? Feilen er differensen. Det er differensen mellom disse to linjene på hvert punkt. Sånn. Så her har vi da, hvis du gjør det, hvis du har to variabler y og x, begge to i 1, så sier jeg, det kan være kointegrert. Så det første vi gjør det, da gjør følgende, step 1, ta en regresjon på disse to, sånn som dette, og say feil. Altså, det gjør jeg bare å trykke på en save button på EBUS. Får du en egen tidsserie på det. Og så tester du to. På et enhetsrot, da kjører du augmented decay-feller på den der. Og hvis den holder da, hvis vi kan ta tilbakevise i 1 på den, så holder det. Man merker dere også at vi har en nordmann som heter Johansen fra Universitetet i Oslo. Han har også en test på det her, så det skal jeg komme straks tilbake. Han er jo såpass, dette er bare en sånn enkle variabler. Vi kan også gjennomføre kointegrasjon på vektorer. Altså masse variabler. Nei, det begynner ikke vi med. Så da må du vurdere not to include a constant. Ikke gjøre det. Og da må de deem necessary på en sånn langsiktig modell. DF og ADF-testene kan bli brukt. Og da gjennomfører vi den testen på den hatten der, og så T-1, og så en feiled i tillegg. Da sjekker vi den der. Og da antar vi igjen denne her, fortsatt da 0, og den er knyttet til en bestemt varians. Og den relevante 0 av alternativ hypotesene, H0, det vil si at den er 0, ikke kointegrasjon, og opp mot at den er mindre enn 0. Det er litt viktig at dere ser. Hvis den er da mindre enn 0, og hvis den blir stor mindre enn 0, ja, så er den kointegrert. Og så tester du om vi hjelper denne tauen her. Og da får du også fram, det er ikke helt gode disse, denne tauen, for jeg kan ikke bruke T her. Så det kommer ut egne testverdier. Så den du sammenligner tauen med, den kommer også frem i Gibius. Så du må ikke bruke normalt sett en sånn student-T-fordeling. Det blir feil. Men alt dette er testet for dere i Gibius. Alt dette kom ut. Både den kom ut, og også den testen der, P. Som kom ut av det. Probability. Så bare litt til på step 2. Continued. Da sier vi det bare slik at P significance level, det er den der. Og da må jeg bare spesifisere den. Og den ble beregnet av McKinnon i 91. Disse spesielle testverdiene på P. Og de kommer da ut. Det ligger i IBUS. Og de beregner ut slik som det er. Men IBUS gir jo ikke det gratis. Så, Engel og Granger 87 igjen, hvis to variabler er kointegrert, så vil en sånn dynamisk error correction model, ECM, eksistere. Og da må dere berke dere hvordan den skrives. Jo, den skrives ikke med
Y. Den skrives med difference. Der. Og så tar difference på den andre. Og så legg merke til hva du har der. Du bare føyer til her. Legger en periode. Error correction model. Det er alt du trenger. Og så estimerer du den. For en ny feilledd, så beregner du den. Du beregner den som en, rett og slett som en, og då, hva er det du får fram da? Jo, du får en langsiktig likevekten, som er nødvendig. Så is the speed of adjustment, den da, går fort, trekker seg inn igjen mot hverandre. ECM, så YT, rett og slett ut av, hvor ofte går vi ut av ulike vekt, og hvor fort vi presses tilbake igjen til like vekt. Og da har du merkt dere også at når vi bruker, det er ofte det som legges til her da, det at du tar legs av den der og plasserer her i tillegg, og legs av den der også og legger inn her i tillegg. Det er det som står der. Det kan du gjøre så mye du vil da. Alt er historie, så du må bare føye til. Men problemet er at du må ikke putte inn absolutt alt mulig. Du må ha en viss idé, og da må du sjekke det med Givius, og spesielt informasjonskriteriene, for eksempel svart sitt, og det kommer automatisk ut av en sånn modell, og da stopper du med å legge på legs, når den begynner å straffe deg for antall legg du putter inn i modellen. Så, errors from an OLS-regresjon, YT og XT, på neste. The fitted errors ser ut som de er stasjonære. Så tar jeg en stokk Dickey-Faller GLS-test, kan jeg ta ut, og den gir oss en test på minus 9. Den er signifikant på 1%. 5% for det. Det er at nullen, ikke stasjonær, er forkastet. Så hypotesen om no, ikke kointegrasjon er rett og slett forkastet på 1% nivå. Nå ser den slik ut. Her er residualen. Nå ser vi at den blir sånn slik. Og da ser du hva den er helt tilfeldig. Og da kan jeg gjennomføre dette her videre, som jeg har gjort før. Og så er error correction model, og da skriver jeg den slik som dette. Og da har jeg gjort denne her i Excel. Dere skal alltid gjøre dette her i Givius, selvfølgelig. Da får jeg den frem, og da har jeg ikke lagt inn noen legge variabler. Da får jeg frem både intercepten, deltaen til x-en og et minus 1. Da får jeg en langsiktig vers på koeffisientene her. Minus. Ser du, den er et igjen minus 0,98, og den er 1,04. Og så får jeg en R-square på 84%. Jeg forklarer den da. Nå har vi sagt R-O-E-T, but definition stationary for it's cointegrative. Da får du en korrekt spesifisert error correction model. Og da vil du ha standardstiks, sånn, for eksempel på T-tester, F-tester, og et test på heteroskare resultat, og autokorrelasjon kan du gjennomføre. Så dette skal vi komme tilbake igjen til, og dette her er kanskje det aller viktigste av alt. Det er når du gjennomfører sånne error correction models. Og da må dere lese noen litteratur på det, gå inn og kjøpke, og så finne en problemstilling som dere kjenner igjen, og så forklare hvorfor den her får en verdi på minus 0,98. Sant? Husk på hva han sa? Speed of adjustment. Så nå er det negativ der. Nå har han bare presset seg ihop. Likevel. Det skal smelte ihop. Sånn, med purchasing power parity, så har jeg faktisk kommet opp til kanskje at det går så lang tid som 10-12 år før jeg smelter tilbake på likevekt. Det er ikke på kraftspariteten. Men jeg har kjørt sånne analyser som dette her.
Og det er som sagt til dere, det er veldig mange problemstillinger man kjører innenfor her, men det er en del forutsetninger igjen. Pass på at disse to variablene som du analyserer er integrerte. Hvor mye er klokka blitt? 10 minutter igjen. Igjen bare sa jeg har kjørt dette i Excel fordi han er såpass enkel å spesifisere, men dette kommer enda enklere å gi oss, for den kommer automatisk ut til dere. Jeg kan nå utvide dette, og jeg vil likevel anbefale dere at dere begynner det. Og det er den måten dere lærer å bruke dette på. Ta to variabler, for eksempel så må dere bare be om spot og terminpriser på strøm, for eksempel. Problemet her er at på strøm så har du også priser på lørdag og søndag, på spot. Men termin er det bare med markedet på mandag til fredag. Så det er en diskusjon hvordan du skal takle lørdag og søndag. Men det kan vi ta underveis senere. Det vi kan gjøre da, den er mindre, altså the extension, er mindre direkte enn det vi gjerne skulle ønske det. Og da kan du gjerne gå over til en sånn multiple linear regression model. Men merker dere da at hvis de variablene er kointegrerte, og du har flere enn to variabler, så er nok den her langsiktige modellen, long run model, som skal liksom se mindre version, den er ikke fullt. Det kan være at du får flere løsninger. Han er ikke fullt informativ, altså. Så da det kan vises at mer enn to variabler, det kan bli more than one co-integration vector. Det er noe dritt. Så då kan du ha flera sätt av parametrar som ger oss en stationär variabel. Men en variabel upp till n minus 1 oavhängig kointegrerade vektorer kan existera. Därmed så får vi full den informationsmodellen som vi har helt emot önska oss. Men klarar du isolera två stycken så är mycket gjort här. Så här ser du hur vi kan utvida den till 3. Och här kollar vi ambitionen ut ändring och så tar vi den. Og den, og et feiledd, legger merke til hvordan vi endrer disse. Da er du inne i en vektor-autoregressiv modell. Da har du igjen flere variabler inne samtidig. Og da har jeg skrevet den der som et bold. Og når du har bold, så må du huske på at du har flere sånne y-er under. Så her er mange ligninger. Ja. Og da er vi inne i en dessverre noe som kanskje har blitt veldig populært internasjonalt, og som det er veldig mye publiseres innenfor. Vector Error Correction Models. Og da ser det litt sånn skummelt ut, for du får noen sånne tegn her. Og så får du et produkt bak her. Alle y minus 1, og så får du en feilhet. Då här sent matrix of speed of adjustments, alltså hur fort jag går in mot likevikt, och betan är matriser rätt och slett som innehåller kointegrationsvektorn. Nu ska jag se det att vi ska ta det med det allra första. Men husk på att IVUS stöttar den här. Och den du kan bara ha så många variabler du vill, men han klarar inte att undgå det problemet där. Sant? Så det betyr at vi kan ha tolkningsproblemer med resultatene. For vi vet ikke helt nøyaktig hvem og hvilken løsning som er optimal. Jeg kan neste bare sette denne her og bare vise til dere kort hvordan det blir sjående ut hvis jeg har to. Hvis jeg har P lik 2
med to, altså to legs, PLAR, to. T minus en, T minus to altså. Og så har jeg to integrerte vektorer. Det blir sjående ut sånn. Igjen, det blir ikke noe, det blir bare en beskrivelse av det. Sånn matematisk. Og da ser det litt rotet ut. Det ser litt ekkelt ut, rett og slett. Men jeg må ikke bli skremt av det. For dette ligger jo automatisk i IBUS for dere. Men skal du skrive det, så må den der spesifiseres. Hvis du ikke spesifiserer den i skriftlig arbeid, så er ikke arbeidet godt nok. Så her har dere en sånn, jeg har skrevet det rett ut. Så her har vi to integrerte vektorer. Her er Y1, Y2, Y3. Legg merke til matrisen som kommer ut her med sånne parameterverdier. Så har jeg leggene. En. Nye parametre som har knyttet seg igjen mot pluss. Så får du error correction, betaene. T minus 1, endring. Og så errorene. Da får du betaen, denne første vektoren der. Andre vektoren der. Så heller mot en enkel ECM, som er en bivariat. Der er tre ECM-er. En for hver variabel i systemet. 1, 2, 3. Så er det første, andre og tredje. Og da må jeg bare passe på at den alfa i FN, i 1-3, F1-2, rett og slett måler hvor raskt disse variablene i T går tilbake igjen til likevekt. Og dette er tingen som vi jobber med i ofte i finans. Likevekt! Så disse modellene, sånn fundamentalt sett innenfor en del fag, så er disse modellene faktisk veldig nyttige. For det er rett å se tendensen til likevekt. Vi sier at vi ønsker alle skal være likevekt. Men det er aldri likevekt. Men det vil alltid være et press inn mot likevekt. Hvem måler du her? Så kointegrasjonsmodeller, som jeg ikke skal si noe mer om nå, stopper det her. Det kan faktisk være en veldig interessant sak. Og jeg har sett veldig lite kointegrasjonsmodeller, på i alle fall norske data. Men du må sjekke før dere starter noe sånt. Så må dere sjekke en del ting. Det er en forutsetning at det er en del ting som faller på plass der. Og det er nok med tre variabler. Tror du det holder? 3, 4, 5, da begynner det å bli uhåndterlig. Men IBUS takler egentlig alle dimensjoner. Spørsmålet er bare hvor mye RAM der er i maskinen. Da har jeg snakket om regresjonsmodeller. Nå har dere virkelig fått vite hva som er stasjonaritet og ikke stasjonaritet. Klokken er 10.58. Det er nok. Vi møtes på 0.75 i morgen. Da skal vi gjennomgå alt dette. Spesielt når jeg sa datalabben, så vil det være en introduksjon der jeg går gjennom og åpner dette, og dere får følelsen med det. Kan vi gjøre det sammen. Og så får dere en egen oppgave som er knyttet til Arima, og Vekto, Arima. Og da følger dere, jeg kommer til å beskrive nøyaktig hva dere skal gjøre, og hvilke mye dere skal bruke. Så det papiret må ikke dere kaste. For dette er et sånn helt detaljvis fortalt, skrittvis, hva dere skal gjøre. Og ha Word oppe samtidig med dere. Og så alle resultater, bare paster dere inn i Word. Sånn fortløpende. Og hvis dere gjerne vil ta for dere selv, så er det en sånn snip-tool, som det heter, snap-tool, som du kan bare ta inn på Windows, og så snap-toolet, den bare tar dere opp, og så klipper dere ut skjermbildet, putter inn i bøl. Det er opp til dere. Det står dere fritt til å gjøre. Jeg kan vise hvordan det blir gjort. Det jeg til slutt vil snakke om i neste uke, før vi går inn på selve anvendelsene på portefølje og KAPM, APT og renter og så videre, det er da prediksjon.
det vil stå igjen. Men det tror jeg ikke noe spesielt vanskelig. Ja, og så har jeg med meg, jeg må ha en ting til. Fredrik Junior, jeg har en ting til! Det må jeg ikke glemme også. For jeg har noen slides på forecasting. Det er bare to slides til. Det er den der jeg også. Det tar jeg neste uke. Da er vi inne i noe som vi kaller sånn autoregressive, conditional heteroscedacity model. Merker dere hva jeg sa nå? Hva var jeg sa om problemstillingen vi hadde med ordinær regresjon, autokorrelasjon og heteroskedasitet? Ja, nå skal jeg lage en slik model. Som takler dere den der løper der. Uansett hva dere er, så skal jeg fortelle hva dere er. Så det vil jeg også dekke i denne seansen der. Og da er vi stort sett ferdig med basisen. Og da står dere bare klar til å bruke deretter. En tøff start, mann. Dere har i hvert fall lært dere noe nytt nå, da. Sant? Så husk på igjen, se på hva jeg har sagt til dere på anvendelser. Ikke så veldig mye, men se om det er noe som er interessant for dere. Også i forhold til, hvis dere vil skrive noe på en masteroppgave. Så må jeg også merke dere også i forhold til det at skal dere sitte backbench, eller skal gjennomføre sånne analyser til hvilken som helst annen vurdering, der beslutningen skal tas, så er det akkurat disse feilene vi ikke skal gjennomføre, som vi nå har unngått. Og da er jeg helt sikker på at det blir gjennomført en rekke slike analyser, og det har ikke jeg peiling på hva det er. Det har ikke jeg snøring. Og da må du ha all grunn til å stille kritikk til en del sånne jobber som blir utført innenfor sånn konsulentbransjen. For dette blir glemt, altså. Altså i vanlige regresjoner, som husker på hva jeg sa til dere der nederst. Skal vi se. Der. Og det aller fleste, jeg husker jeg satt hos fylkeskolesjefen på 90-tallet, her i Møre og Romsdal, og gjennomførte en sånn studie av møbelindustrien. Tror du jeg var inn på den da? Ikke jeg, helt tatt. Og men så tror jeg ikke resultatene var verdt 5 øre. Det var ikke verdt en døgn. Så det må dere aldri gjøre. Så nå husk på at det sitter en kar i Molde, og han leser alt sånne rapporter som kommer ut, og så flirer jeg. Men jeg gjør så mye mer ut av det. Sant? Men det er veldig få av oss. Hvordan har du tenkt å gå ut i media og fortelle den der? Glem det, det har ikke sjans. Men det kan du vite. Du som sitter her. Og da vet du også hva slags pekepunkt du skal se på. Da må du heller ikke dra noen nytte av den studien. Dersom disse testene ikke er gjennomført. For resultatene kan være aldeles feil. Direkte feil. Ok. Takk for det. Vi snakkes i morgen. 075. 9-11. Da får dere en litt annen erfaring. Sånn? Da skal ikke jeg stå her og si et, da skal ikke jeg si et pip. Da skal jeg bare se hva dere er.